Han blir omtalt som Norges kanskje morsomste mann. Ja, denne mannen har i flere tiår harselert med alt og alle i sine treffsikre kåserier. Og da skjønner jeg ikke hvorfor vi slapp den inn i studio vårt. Gjort er gjort. Her er Are Kalvø. God kveld. Her er en oppsummering av de viktigste tingene folk i Norge har lært etter 60 år med Dagsrevyen. Nyheter skal formidles av alvorlige folk som nikker for mye når de snakker. Nyhetsformidling som sjanger har gått gjennom en rivende utvikling i løpet av de siste 60 årene. Mens nyhetene i Dagsrevyen før ble formidlet av en person som har prøvd å pynte seg og som snakket på en litt oppstylta måte med litt unaturlige pauser og overdreven bruk av øyebryn, så blir nyhetene i Dagsrevyen i vår tid formidlet av to personer som har prøvd å pynte seg og som snakket på en litt oppstylta måte med litt unaturlige pauser og overdreven bruk av øyebryn. Utenriksnyheter skal formidles av folk som står utendørs eller framfor et vindu med utsikt mot noe utenlandsk. De skal dessuten svare litt for sent på alle spørsmål. Utenrikskorrespondenter har dessuten den spesialferdigheten at de nikker til og med når de ikke snakker. Før ble nyhetene i Dagsrevyen formidlet av folk som har røykt en del og som ikke er spesielt flinke til å stryke skjorte. Dette har jeg nå som kjent gått vekk fra. Før trodde jeg dessuten at nyheter skulle formidles av folk som satt. Nå vet alle at nyhetsopplesere skal stå. Når nyhetsformidlere i dag en sjelden gang setter seg ned, så er det for å signalisere at nå kjenner det en alt for lang og helt unødvendig samtale med noen som er bittelitt aktuell. Denne unødvendige samtalen er bare unødvendig for seerne, og ikke for Dagsrevyen selv, siden Dagsrevyen i dag varer lenger enn før, uten at det har blitt flere nyheter av den grunn. Merkelig nok. Og det skal handle mer om merkelige ting. For folk ser fremleis på Dagsrevyen, til tross for at internett nå er funnet opp, slik at folk i dag kan finne nyhetene selv når de skjer, i stedet for å vente på å få det formidlet av folk som nikker for mye klokka 7. Når folk fremleis ser på Dagsrevyen nå, så er det utelukkende fordi Dagsrevyen objektivt sett er verdens viktigste program, og har ingenting med gammel vane å gjøre. Selv om den gjennomsnittlige Dagsrevy-sjåeren nå er 194 år gammel. Hvis noe skjer med Dagsrevyen, for eksempel at sendetiden blir forandret, eller at noen slutter, eller at Dagsrevyen jubilerer, så er dette en sak av nasjonal interesse som det skal gjøres alt for mye ut av. Det er også tilfelle hvis Dagsrevyen jubilerer med noe som strengt tatt ikke er et skikkelig jubileum, for eksempel når Dagsrevyen fyller 60 år. Dette var en oppsummering av de viktigste tingene folk i Norge har lært etter 60 år med Dagsrevyen. Vi kommer tilbake med nøyaktig den samme oppsummeringen neste gang Dagsrevyen jubilerer. Sannsynligvis om 3-4 år. Ja, da ønsker vi noen av våre dyktige korrespondenter gjennom disse 60 årene velkommen. Jeg legger merke til at ingen tør å nikke.